Livet er så kort, snart er middagshøyden der. Hår og tenner løsner og blir grå. Og du ser på dine jevngamle, og hvor flinke alle er. Og hvor høyt på samfunnsstigen de er nå. Og så tenker du saktmodig at hvis en vakker dag en eller flere av dem gikk forbi, da skulle det være ganske artig å gå bort og si god dag. Og se dem inn i øynene og si: hvordan i helvete fikk du denne jobben? Rita Vestvik for eksempel, fortell. Kom Grete Knudsen bort til deg og bade og begynne som rådgiver, fordi du er så vant til å gå på trynet. Var det for å holde skipsfarten ned at du sa ja med en eneste gang? Eller øynet du en sjanse til å glede de glade gamle guttene fra Kina med din sang? Hvordan i helvete fikk du denne jobben? Svar, Rita, svar, vær så snill. Svar på norsk eller albansk, svar med mel eller uten hansk, men hvordan i helvete fikk du det til? Hvordan i helvete fikk dere denne jobben? Anne Holt og Bendik Rugås begge to. Tegnet dere Jaglands norske hus da dere planla mord i gamle byen og bibliotek i Moirana? Jeg vet at Jagland vil fremstå som en seer med visjoner bak alt det han gjør. Så kanskje er det bare en av hans ideer at hans minister meldes inn i parti tidligst dagen før. Hvordan i helvete fikk dere denne jobben? Svar, kjære, svar, vær så snill. Holdt og Rugås, kjære begge, du med sveisen og du med skjegget, hvordan i helvete får du til? Jeg bare sitter her partiløs og grei. Det kan ta tid, men smått om senn er det ikke flere igjen, og da er Jagland nødt til å ringe til meg.